I dag skal vi starte med prosentregning, og det på side 70 i kompendiet. Og da ser vi øverst der, det definisjon, side 70. Der ser vi definisjon av prosent, det av 100. Så definisjon av forholdet mellom A og B, uttrykket som A delt på B, gange 100. Er det noen som vet hva promille er? Av 1000, ja. Det samme. Så da har vi definisjonen øverst. Den litt teknisk, og det enklere å se på noen eksempel, for da skjønner vi mer hva det betyr. Altså 25%, det 25 av 100. Og det kan vi faktorisere. For 25, det 4 ganger 25. Så da kan vi stryke 25, og da ser vi igjen, det vi har gjort her, det faktorisere et tall. For det 100 4 ganger 25. Så vi har faktorisert et tall. Og faktorisering har vi holdt på veldig mye med. Men faktorisering, det kan vi gjøre ikke bare med tall, men også med uttrykk. X-a og y-a og z-a og a og b og c og så videre. Så når det gjelder faktorisering, der det mye rart bak. Vi har jo felles faktormetoden. Vi har kvadratsetningsmetoden. Og vi har altså ABC-metoden, som vi også kan bruke for å faktorisere uttrykk. Så her faktoriserer vi, og grunnen til at vi kan kansellere ting i forbindelse med en brøk, for dette her jo en brøk, det utelukkende på grunn av at det står gange mellom uttrykka. Når det står gange mellom uttrykka, da kan vi kansellere, da og bare da. Så 25%, det 0,25. Så hvis vi tar 25% av 80, så det 80 ganger en fjerdedel, eller 80 ganger 0,25 om du vil. Og det 80, det jo det samme som 4 ganger 20, delt på 4. Og igjen ser du at jeg har faktorisert. Så jeg har brukt reglene som vi har lært om tidligere, faktorisering. At 80, det samme som 4 ganger 20. Og grunnen til det at da ser jeg at 4 kansellerer, og jeg lover å kansellere fordi at det ganging. I tillegg til det så har jeg også brukt en brøkkregel som vi har lært om tidligere, som sier det at hvis det har en konstant C og skal gange det med en brøk AB, så det samme som å ta C-en, konstanten vi skal gange med her, opp dit nå. Det samme som C gange A delt på B. Så dette her var en brøkkregel vi lærte om tidligere, og den har jeg faktisk brukt her. Fordi at den 80-en her, den har jeg tatt opp på enerne. Også 80 ganger 1 selvfølgelig, og så gir jeg blaffen 1, for den er ikke så farlig. Så da blir det 80 oppe her, og så har jeg faktorisert 80, 4 ganger 20. Og til slutt, 25% gange 25%. Så begynner vi at 25% er jo bare en fjerdedel. Det jeg gjorde der var å bruke atter en brøkregel, nemlig denne.
Och den brukregeln har jag brukt från övergången därifrån till dit för det att då tar jag den enaren där och gånger med den enaren där och en gånger en blir ju en. Och så tar jag en fyraren där och gånger med en fyraren där I källaren och 4 gånger 4 är 16. Jo da, det et godt spørsmål. Når stykket I prosent, så vil jeg som regel ha svaret I prosent. Så når jeg har laget oppgaver, så bruker jeg eksplisitt å si om jeg vil ha det prosent eller ikke. Så det har du helt rett I. Det her et eksempel på, det bare å vise hva prosent og hva 25% det samme som 0,25. Og 80 av 25%, det også det tallet her. 20. Det bare for å vise hvordan vi skal regne på prosent, men du har helt rett. Hvis vi oppgir informasjon I prosent, så ønsker vi også å ha svar I prosent, hvis det ikke står noe annet eksplisitt. La oss se på eksempelet. På side 70, og det dreier seg om renteformelen igjen, noe vi skal komme tilbake til, hvor den kommer fra, bevise utledningen av renteformelen, skal vi si noe mer om. Men nå skal vi bare ta renteformelen for gitt, og bare at vi har den, gitt den I fanget, og så skal vi lære å regne på den. Anta at du har kapitalen K I banken, renta 5%, hva den totale kapitalen etter en rentetermin? Skal vi prøve faktisk å tjuvstarte litt på renteformelen og forklare litt om hvor den kommer fra? La oss se på dette her. Eksempel, vi har kapitalen K. La oss faktisk ta et konkret eksempel her og sette inn tall. Så gjør vi først, tar vi et talleksempel, men vi tar først og regner på bokstaver. Og to the very end, så setter vi inn tall. La oss ta 100 000 da. Krona, la oss si at vi setter inn det I banken, og at renta 5%. Hva den totale kapitalen etter rentetermin? Hva hvis vi kaller det K1 da? K med indeks 1, som betyr at det den kapitalen vi har etter en rentetermin. Og hvor ofte vi får utbetalt renta I banken? Noen økonomer som vet det? Det hver måned? Eller hvert år? Hvert år? Ok, så hvis vi har en høy rentekonto, da vi sparer pengene våre, så får vi utbetale renta vår en gang I året. Slik å forstå at det det mest vanlige I hvert fall. Ok, så la oss si at vi setter 100 000, og så skal vi se hvor mye vi har etter ett år. Da har vi selvfølgelig litt mer enn 100 000. Løsning. Jo, for det vi da har, K1, det selvfølgelig vi har våre 100 000, pluss renta. Er dere enige at dette her det vi har fått? Altså vi har våre 100 000 da, K da, som vi kaller det, og jeg setter ikke inn 100 000 her. Jeg setter ikke inn tall før jeg virkelig må. Så jeg har 100 000 pluss renta jeg har fått etter ett år. Og da kan vi spørre spørsmålet, hva det vi får rente av? Jo, vi får rente av de 100 000 da. Så hvis renta da dermed. Oi, sånn. Da har vi K1, det lik K, pluss K gange R. Fordi at det K, altså 100 000, vi får rente av. Enig?
Så det vi nå kan gjøre. Ja, hva gjør vi nå? Er det noen som ser noe? Stirre litt på det uttrykket her. Bruk litt stirremetoden og se på dette her i 15 sekunder. Og etter de 15 sekundene har gått, så kan dere rekke opp handa og fortelle meg noe. Ja, for å få prosent kan vi dele på 100, det kan du si. Men det er også riktig, det skal vi komme tilbake til om litt, om vi skal gjøre det ene eller det andre. Det er helt riktig, men du gikk litt for langt frem faktisk. En annen ting jeg er på jakt etter, var å se på det uttrykket der. Jeg kan faktorisere ut K-en, ja. Og her er faktorisering, for dette er en felles faktor da. Vi har en K der, og vi har en K der. Da kan vi faktorisere. Enig? Vi kan faktorisere her. Så nå ser vi at den formelen som var brukt i boka her, som vi kommer frem til etter hvert, den har vi på en måte utledet, og den kommer herifra. Og så kan vi velge da, om vi vil oppgi R-en i prosent i den måten der, og hvis vi da får prosent, det er det samme som av 100, altså 5 delt på 100, som er 0,05, er det ikke det? Så vi har den der, og den der. Og nå kan vi sette inn tall. For det de spør etter, og her satt vi inn et ekstra tall da, 100 000, og nå kan vi sette inn, og da får vi 100 000, 1 pluss, og så renta, det er jo 5 delt på 100, som er 0,05. Og det her, og da vil jeg at dere skal skrive nok her nå, som benevnelse. For dette her er jo nok som i kapitalen, så jeg har lyst til at vi skal ikke slurve for mye med det her. Skriv hva benevnelsen er, om det her er kroner, øre, dollar, yen eller pund, eller hva det skulle være. Og da vil jeg at alle skal ta opp kalkisen, for det her har vi ikke gjort i kompendiet, så vi må jo regne det ut. Men det er nok til å ta det her i hauget forresten, før vi tar opp kalkisen. Eller dette er kalkisarbeid. Er det noen som tar det i hodet? 105 000. 105 nok. Nei, stemmer. Så vi får 5 000 i rente da, etter det året. Ok. Dette her er en tidslinje.
Og det tidslinjen der jeg har år. Så satte vi inn 100.000 her i år 0, kan vi kalle det. Og etter ett år så får vi kapital K1, og K1 er her 100.000. 105.000, mener jeg. Så etter ett år så har vi 105.000 kroner på konto. La oss gå ett steg til og spørre spørsmålet. Og her K2. Så før vi finner ut tallsvaret på det, hva betyr K2 i en økonomisk sammenheng? Hva er K2 for noe, hvis vi skal si det med rene ord? Hva er K2? Det er? Ja, det er kapitalen i andre termin. Det er den kapitalen vi har dersom vi satt K inn i banken med år 0 og får rente over 2 år. Eller 2 terminer. Men da ser vi her at her så har vi 100.000. Oi, sånn. Her så har vi 100.000 i banken. Så her får vi renta av 100.000. Og når vi kommer hit, hvor mye penger har vi da i banken? 105, ja. Og da spør jeg spørsmålet. I dette intervallet, fra år 1 til år 2, hvilket beløp er det vi får rente på da? Ja. 105. Tusen. Så det betyr det vi får rente på her, er ikke bare 100.000 som var den opprinnelige kapitalen vår, men også de 5.000 får vi rente på i dette året. Så det betyr vi får rente av de 5.000, og det vi får altså rente av renta. Og det kalles rentes rente. Så vi får rente av renta. Så hvis vi skal regne ut K2 nå da, så er K2, det er lik. Og først da, så er den kapitalen vi har her nå. Den kapitalen her, det er jo K1, ikke sant? Pluss rente. Så formelen er den samme som før. Så det vi har her, det er den kapitalen vi satt inn i begynnelsen av året, som er K1, pluss den renta vi får, ved at kapitalen K1, altså 105.000, blir stående i dette året. Men rente, det vi får rente av, er jo 105.000. Så det vi får K1 pluss K1 ganger rente. For som sagt, vi får rente av hele det beløpet der. Vi får rente også av de 5.000, rentes rente. Og da repeterer vi dette her, og da spør jeg, bruk 15 sekunder på å stirre på det uttrykket der, og etter at de 15 sekundene har gått, rekke opp hånda og fortell meg noe. Jeg kan faktorisere det, ja. Det er helt riktig. Jeg kan faktorisere dette. Og hvilken metode kan jeg bruke her? 1, 2 eller 3? Hvilken faktoriseringsmetode kan jeg bruke her? Felles faktor, ja. Og hva er det som er felles faktor her? K1, ja. Så hvis jeg setter K1 utenfor. I dag knekker mye kritt. Hva er det som skal stå inn i parentesen her? 1 pluss R, ja. Det er helt rett. 1 pluss R.
Men K1 da? Har vi noe uttrykk for K1? Ja, men tall har ikke lyst på. For det ikke lov å snakke om tall før vi helt til bitterend, og vi ikke på bitterend enda. Men det rett. Det 105.000. Det helt rett. Men jeg vil ikke ha tall, vet du. Jeg vil ha bokstaver. K2. Nei, K1 ikke lik K1 ikke lik K2. Men har vi et uttrykk for K1? Hva K1 for noe? Og jeg vil ikke ha, det 105.000, det rett. Men jeg vil ikke ha det i tall. Ja, det K1 vi skal finne, og har vi et uttrykk for K1? Har vi et uttrykk for K1? K pluss R. K pluss R, ja. For her har vi et uttrykk for K1. K1 er jo det greia her. K1 er lik. Dette. Så hvis vi tar den karen her. Og putter dit. Da får vi K1, whatever it is, gange 1 pluss R. Sånn, for den der må vi ha med. Den må jo være med. 1 pluss R der, det den. Og så den K1 der, det jo denne karen. Altså, K gange 1 pluss R. Ok. Hva gjør vi med det uttrykket her da? Kan vi skrive det her på en litt mer kompakt måte? Ja, 1 pluss R oppe i de andre, for her har vi en faktor over en faktor, de lik. Så hvis vi har, hvis vi skriver veldig forenklet sagt da, kan bruke litt her, plassen her, for å være litt økonomisk på plassen. Hvis du har et eller annet uttrykk, whatever it is, gange med et uttrykk her, whatever it is, bare de de samme. Dette potensreglene vi lærte om helt i børjan. Jeg tror det var på mandagen, faktisk. Hva skal stå her inne? 1 pluss her. Hvis vi tar våre 100.000 og lar det stå i banken i 17 år. Eller la oss ta 18. Vi får liksom 100.000 når vi blir født. Og så får vi 100.000 når vi er født, ja. Og da spørsmålet, hvor mye penger har vi i banken når vi er myndig? 18 år.
Hva uttrykket for det først? Jeg vil ha et bokstavuttrykk. Og da håper jeg at jeg skjønner tegningen. Hva K17 for noe? Ja. Det er antall år, ja. Nei, det er K17, det er ikke antall år. Hva K17? Det er ikke antall år. K17. Det er ikke antall terminer heller. K17. K. Det er kapital i banken, ja. At det er 17 år eller 18 år, da. Så K står for kapital. Skal vi se. Kapital. Så K-en står for kapital. Så K18 betyr at det er den kapitalen vi har i banken etter 18 terminer, eller 18 år. Har vi en formel for det? Ja. Ja, det er riktig. Formel. Altså renteformel. Altså kapital 18, det er den kapitalen vi har etter 18 år, som vi har i banken på 18-årsdagen vår, når vi får kapitalen K, lik 100 000, når vi blir født. Det er K gange 1 pluss R opphøyd i 18. Og det ser vi jo her, for vi gjorde det på denne måten her nå. Når vi har 2, K2, kapitalen etter 2 år, etter 2 terminer, og da skjønner vi tegningen. Slik at hvis vi har 18 her, så blir det 18 her. Så legg merke til en ting. Selv om kapitalen vår K er 100 000. Jeg har ikke enda ikke skrevet ned, nesten i hvert fall, bortsett fra her. Så har jeg enda ikke skrevet ned 100 000 på tavla. Tenk hvor mye arbeid det hadde vært å skrive ned alt dette her da. At det er 105 000 pluss rente er 105 ganger 105 ganger 0,05. 100 000 ganger 1 pluss 0,05. Pam, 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 pam. Det har vært mye arbeid. Og i tillegg så er det fryktelig vanskelig å forstå mønstret hvis du hadde satt inn tall her. Men nå skjønner vi mønstret ved å stirre på den her. Når vi regner på bokstaver. Og da er det enkelt å generalisere derifra, fra 2 terminer og opp til 18 terminer, for vi skjønner mønstret, vi skjønner systemet. Og det mønstret og det systemet er ikke så enkelt å skjønne om vi hadde hatt tall. Men nå har vi formelen, og nå kan vi sette inn, som er 100 000, gange 1 pluss 0,05 opphøyd i 18, og så vil jeg skrive nok, og det kan vi bruke kalkis på. Da vil jeg at alle skal ta opp kalkisen, og så regner vi det sammen. Skal vi se. 100 1, 2, 3 gange 1,05 opphøyd i 18. Hva får dere? Sånne ting er det at jeg vil dere skal greie på kalkisten, og sånne ting er det jeg håper og tror at vi skal greie i forhold til øvinger og eksamen. Og dem som er uvant med kalkis, så skal vi hjelpe hverandre når vi har de øvingstimene 2 ganger i uka. 2-3 ganger i uka. Jeg tror Kristiansund-studentene har øvingstimer på onsdag og fredag, tror jeg. Og Molde-studentene tror jeg har på tirsdag og torsdag, hvis de husker det riktig. Så det er øvingstimer. Dobbeløvingstimer er i Kristiansund onsdag og fredag. Og det er dobbeløvingstimer i Molde tirsdag og torsdag, tror jeg det var. Så dere skal få mye hjelp av meg og en hjelpelærer. Og mye hjelp av venstre til Terje Bakk og en hjelpelærer i Kristiansund. Det er flinke folk. Ok.
Er dere som har regnet ut det? Svaret? Får dere det samme som det jeg har fått? 240.000 er lik 240.662 hvis de runder av den nærmeste kronen. To strek bak og to strek foran. Det synes jeg litt ryddig. Og legg merke til en ting til hvordan jeg fører ting. Når jeg har litt mellomregninger, så ser dere det at jeg setter likhetstegnet rett under. Og det er veldig sunt og hensiktsmessig å skrive og notere ryddig. For hvis dere roter til på arket, så garanterer det at dere roter til og gjør mye feil. Så ryddighet og systematikk, det gjør at dere sannsynligheten for feil er veldig mye mindre. Når jeg gikk på videregående, eller gymnasiet som vi sier, så hadde jeg en veldig god fysikklærer, og han sa at dere kommer til å glemme fysikken ganske fort. Så sånn sett så er for så vidt ikke fysikken så veldig interessant. Men han sa det, at dere skal lære dere å tenke ryddig. Dere skal lære dere via fysikken å tenke ryddig og tenke systematisk. Og han sa det at fysikk er et veldig godt fag å lære seg til å tenke ryddig på. Men jeg vil også si at matematikk er også et fag, selv om jeg faktisk er fysiker. Så vil jeg si det at matematikk er også et veldig godt fag til å lære seg å tenke ryddig på. Og i tillegg til det så ser vi at vi er nødt til å bruke matematikk veldig ofte som logistikere, som petroleumslogistikere og økonomer og sportsmanagement og sykepleie, for eksempel medikamentregning, så er vi nesten uavhengig av disiplin nødt til å bruke matematikk direkte. Slik at del fysikklæreren min sa om at du kommer til å glemme fysikken, og du har ikke fått så mye bruk for fysikken. Mens matematikken derimot, det får dere faktisk bruk for hele tiden, nesten uansett hvordan disiplin dere studerer. Så her har vi en dobbelt gevinst. Hvor av? Hvis vi får en sånn type oppgave på eksamen, må vi skrive alt det der, eller holde at vi skriver slutten der med K ganger og så parentesen og i andre? Ja, det er et godt spørsmål, og den spør om da, for jeg gjentar det for å få det med på videoen. For det at videoen hører ikke det, han hører bare min stemme. Det er at om vi får en renteformeloppgave, må vi da utlede dette her og gjøre alle mellomregningene, eller kan vi gå rett på sak? Og da vil jeg si, når vi er kommet så langt, så kan vi gå rett på sak. Renteformelen kan du bare smelle opp uten videre, fordi at vi nå har utledet den en gang for alle. Det som er sunt er å utlede renteformelen 3-4-5 ganger, og når vi utleder renteformelen 3-4-5 ganger, da gidder vi ikke mer. Men jeg vil at dere i løpet av livet skal ha gjort dette her en 3-4-5 ganger før dere gir dere. Og da skriver dere det her på intuisjon, og fordi dere vet hva som foregår bak scenen. Da vet dere at dette her, du setter den ene inn i den andre. Men den første gangen kan dette virke litt vanskelig, og det er det. Og det kan virke litt komplisert. Man gjør dette her for dere selv en 3-4-5 ganger, og så slipper dere litt taket og går bare rett på sak. Så bare det å regne ut en enkel rente i en bank, så er vi nødt til å kunne faktorisering. Vi bruker fellesfaktormetoden. Vi er nødt til å bruke eksponenter, fordi at den gangen den er opphøyd i andre og så videre. Så allerede på en så enkel oppgave som dette her, så må vi bruke mye av det vi har lært tidligere. Og jeg har fått spørsmål allerede her, i forkurset, hva er vitsen med alt dette greia vi lærer om?
Jo, det her ett eksempel på hva som vitsen. Og nå har vi bare brukt et par dager på å komme fra den kjedelige teorien til å vise ting vi faktisk trenger regnereglene til for å faktisk greie å regne ut noe praktisk. Altså bare tidsperspektivet bare noen dager. Man tenker på de stakkarene som driver med forskning da, som kanskje kanskje ikke får oppleve at den forskningen de har gjort er nyttig. Kanskje at nyttigheten av forskningen og det de finner ut kommer frem for en dag først etter at den forskeren er død. Altså det er mange år tidsperspektiv, men så vi snakker nå bare om dager. Og det jeg håper da, det da at vi i mattekurset her skal kunne vise at det vi lærer i teorien, det er faktisk ikke så veldig langt frem før vi kan bruke det i praktiske ting. Ok, la oss ta et nytt eksempel, og det på side 71. Må jeg viske litt grann. Nå skal vi faktisk igjen bruke renteformelen. Og da spørsmålet følgende. Side 71. Du skal investere i nytt datautstyr. Serveren du ønsker å kjøpe koster 68.200 kroner. Hvor mye betaler du i rente? Altså merverdiavgift. Anta at momsen på 25%. Eksempel, side 71. Da har vi kapitalen K, altså det prisen på serveren, koster 28.200 kroner, nok. Og så har vi at renta har en prosent på 25. Og finn MVA. Og det er altså i kroner og øre. Så det oppgaven består i her, det er å finne av disse 68.000 kronene, hvor mye av det her er moms? Det er spørsmålet. Denne oppgaven har en viktig dimensjon som vi til nå i kurset ikke har introdusert. Og det er det at her, i de fleste andre oppgaver, så består oppgaven av finn x. Du har en ligning, og vi skal finne x. Men her må vi selv introdusere en størrelse som er den ukjente, og kalle den akkurat det vi vil. Vi kan kalle en y, eller vi kan kalle en z. Slik at det å se på oppgaver, og deretter innså at her er det en størrelse vi selv er nødt til å introdusere, for å komme videre i oppgaver, det er en ekstra vanskelighetsgrad. Og av de 68.200 kroner, så er det altså innebakt et lite beløp til moms som skal betales. Så den faktiske prisen på datamaskinen, eller på serveren, er mindre enn 68.000. Så derfor må vi introdusere en størrelse som er den ukjente, og som vi skal finne. Og la oss si da at den x-en her, det er den delen, så mye moms vi må betale. Så derfor introduserer at x er lik pris på server
uten moms, og så om du vil den faktiske prisen. Ok. Da vet vi at hvis vi tar den faktiske prisen og så plusser vi på rente, hva er det vi får da? Da får vi K, ja. Da får vi 68.000. Altså, vi skriver ikke inn tallene her, for det gjør vi ikke før til det bitter end. Men det vi vet, her er den faktiske prisen, for det er den vi har introdusert her, en størrelse vi har introdusert, pluss renta, det er lik 68.000 K. Men rente, det er jo rett og slett... Nei, ikke rente, men det er momsen selvfølgelig. Det er moms vi snakker om her. MVA. Men så vi har altså her den faktiske prisen på serveren pluss moms, det skal bli 68.000. Så den faktiske prisen må selvfølgelig være noe litt mindre enn 68.000. Men momsen, den er jo 5%, og hva er det vi skal betale moms av? X eller K? Ja. Det er den faktiske prisen på datamaskinen vi må betale moms av. Og det betyr at vi må betale X gange P delt på 100, for her var P'en 25%, og så deler vi på 100 for det prosent. Og det må være lik K. Hva var det som sto her som jeg hadde visket ut? Faktoriser. Faktoriser, ja. Kan vi gjøre det her? Kan vi faktorisere? Hva vi kan faktorisere da? X, ja. For det er en X der, og det er en X der. Så vi kan faktorisere venstre sida i hvert fall. Vi har ikke noe X der, men det gjør ikke noe for det på andre sida. Men vi har en X der og en X der, ja, men da faktoriserer vi den da. X gange er lik K. Hva skal stå inn i parentesen? 1 pluss P delt på 100, ja. Og måten vi skal forsikre oss om at dette er riktig på, er å gå baklengs, bruke pilmetoden på det uttrykket der, og se om vi ender opp med dette. For det skal jo være likt. X gange 1 er... X, ja, stemmer. X gange P delt på 100 er... X på 100, sånn som dette. Hva er det vi er på jakt etter her? Hva er det vi skal finne? Hva er det oppgaven går ut på? Finn X, ja. Nå har vi egentlig selv, for en lett oppgave, kan si, så har det stått bare Finn X. Men denne var litt vanskeligere, for vi måtte selv introdusere hva vi mener med X. Og deretter forstå at ja, det er faktisk x-en vi skal finne. Ok, men vi skal finne x-en. Hvordan gjør vi det da? Ja, altså vi vil ha x alene på ene sida. For det å finne x, da må vi ha x alene. Det betyr finn x alene. Altså at vi har x alene på ene siden av ligningen, og alt andre på andre siden.
Og hvordan får vi x for seg selv? Her da? Vi har nå alt det her i styret her. Hvordan får vi vekk det? Yes, vi deler på det her på begge sider. Så hvis vi deler på den parentesen der, hva må vi gjøre der da? Det samme. Og hva er poenget med å dele på den blå parentesen? Da vil den strykes mot den, fordi at det er ganging her. Og da er det lov. Og da står vi med x alene. Og da får vi k'en her, og så parentesen, og det er 1 pluss p delt på 100. Hva blir dette her? 68.200 delt på 1,25. Det er kalkesarbeid. Og da får vi 54.560. Nok. Så den faktiske prisen på datamaskinen, det er ikke 68.000, men det er 54.000. Så 54.000 er den faktiske verdien på datamaskinen. Og det var egentlig ikke det vi skulle finne. Hva var det vi egentlig skulle finne? Momsen, ja. Så det er faktisk egentlig, x-en bruker vi bare som et mellomsvar. Og momsen blir da 68.000 minus 54. Det blir jo momsen. Og det kan vi jo se ut fra den ligningen her. Det er MVA'en vi skal finne. Og da må vi ha MVA alene. Ok, men da setter vi bare K'en over dit da. Så får vi MVA er lik K minus X. Og K'en er lik 68.000 minus X'en var 54.000. Parentes rundt hele greia nok. Og det er 13.000. Nok. Betaler vi i moms. Det er et godt spørsmål. Fordi at når jeg tar 25% av 68.200, så blir det et helt annet svar. Ja. Han sier at hvis du tar 25% av, la oss se litt på det. Det er en spør da. 25% moms. Hvis du tar 25% av 68.000, hva får du da? Får du 13.000? Nei. Nei, la oss se på det. La oss se på det. Hva vi får da? Alle tar opp kalkisen og regner ut det der. 68.200. Og så tar vi 25% av det der, som er 0,25. Da får du 17.000.
For det 17 000, ja. Med andre ord, nei. Det ikke 68 000 du betaler moms av. Så 25%, det ikke av 68 000 beløpet. Hvordan beløpet det da? Grunnbeløpet, ja. Og det den her grunnbeløpet, altså det datamaskinen egentlig koster, dette her. Så la oss prøve. 54.560, og ta 25% av dette beløpet. Hva vi får da? Alle opp med kalkis. Skal vi se. 25% av 54.000. Hva får dere da? 13.640. Så det var et godt spørsmål. Med andre ord, vi betaler ikke moms av dette beløpet, for her ligger jo momsen innebygd. Men vi betaler moms av dette beløpet, det datamaskinen faktisk koster før vi betaler moms. For at vi betaler ikke moms av momsen. Vi betaler ikke moms av de 13 000. De betaler vi ikke moms av. For vi betaler ikke moms av momsen. For 13 000 her, de ligger jo innebygd i 68 000. Der ligger de 13 000. Så vi betaler ikke moms av momsen. Vi betaler kun moms av det datamaskinen faktisk koster. Og det datamaskinen faktisk koster er 54. Bra spørsmål. Ja. Altså, tror du at du får 25% rabatt? Men det er ikke det du får. Ja, du får litt mindre. Du får litt rette. Det å si da, at om det er sånne kjøkkenkampanjer eller generelle tilbud da, at da sier de at de betaler momsen, da betaler de ikke 17 000. Altså de betaler ikke 5, det er ikke 25%, for det er ikke 25% av dette beløpet. Det er 25% av et litt mindre beløp, dette. Så la oss bare ta det helt til slutt. Hva er 25% av den der? 25% av dette, det var 17 000, etter noe, 17 000. Det var 17 000 og 50, sånn som dette. Det er 25% av hele beløpet. Mens 25% av dette, det er 13.640. Så det er riktig. Når de sier at ja, vi betaler, tilbudet går ut på at vi betaler momsen, det, og momsen er jo 25%, det vet jo alle, det er ikke 5%, det er ikke 25% av det beløpet der, det er litt mindre. For det er 25% av det der, hva datamaskinen egentlig koster før moms. Men nå blir ikke villig ut lenger av sånne ting. Da vet vi hva vi snakker om. Pause.